Hello. Ok. Kanskje jeg gikk litt overbord. Jeg har vært i Essen, Tyskland, og Spiel 2015 i år også. Og... ok, jeg fikk med meg litt igjen. Ja, ok. Ikke alt her, og ikke alle disse spillene mine heller. Det bare spillet jeg har tatt med meg for noen, eller har for klubben. Det var veldig gøy å ta med seg hjem og pakke ut, det skal jeg si det. Men, hva det som kult med Essen for noe? Vel, jeg kan begynne med å fortelle litt om arrangementet først. Hva jeg opplever der. Og etterpå så kan jeg fortelle veldig kjapt om de spillene som er foran meg akkurat nå. Hello! Essen er et skikkelig samlepunkt for brettspill og kortspill-geeker, sånn som meg. I Essen så skjer det nemlig noe veldig stort. Det er verdens største begivenhet, eller nye titler for brettspill. I år har det sikkert vært 1000 nye spill som har kommet ut. Og den som er bak meg her, det er bare en liten smakebit. Spiel er en svær messehall i Essen, altså. I år har jeg 4 svære haller, pluss en sånn gallerihall mellom, hvor de serverer mat og har masse leker og sånt for barn. I halv 3 så er det alle store firmaene, sånn som Asmodee og Yellow og Z-Man Games, og kommer ikke på så mange akkurat i farta, men det er i hvert fall utrolig mye å se der. Pegasus-spillet og Eggers-spillet, ja, mange. I år så var det Løte for Liter, som på en måte er en slags norsk gren av lanseringer. Så når du går i halv 3, så vil du merke at det er veldig, veldig mange folk der. Du må faktisk gå i museskritt for å komme noen sted, for det er folk overalt foran deg og bak deg på siden. Og hvis du skal over hallen, så må du liksom bare finne et smutthull og løpe gjennom nesten, for det er så trangt der hele tiden. Hvis du prøver å gå mot strømmen, så kan du virkelig få en utfordring, for det er som å gå... Det er kjæringen mot strømmen, rett og slett. Du går som sild i tønne her. Det er skikkelig trangt, og du må bare ha et mål og komme dit. Men det høres ille ut, men det er ikke det. For det er overalt hvor du går, om du går så musikkert eller fort, så er det noe å se på. Nye spill, nye folk. Altså, du ser igjen en kjent designer, eller... en spillprodusent som du kjenner til og har lyst til å treffe på og se på, eller bare du ser noe veldig fint, noe som du vil lære mer om, og det kan du her, for de har utstilling av nesten alle spillene sine, særlig nyeste spill. Det er bare vist ut overalt på den beste måten, og Asmodee har jo egne svære kjapper som du må gå i kø gjennom for å forhandle i det hele tatt, og det var konstant kø der. Jeg tror ikke jeg så en eneste gang hvor det ikke var kø der, så de hadde hele tiden strøm med folk gjennom der. Og Seven Wonders også, den nye duellutgaven, den solgte jeg også som hakka møkk. Og det er så mange ting av den opp her, men det som er viktig med Essen, det er at det er veldig flott. Det er masse gøy å se, det er ikke kaos i det hele tatt, selv om det er trangt. Det er god mat å få der, og det er så mye nytt. Det er så veldig mye nytt og rart og merkelig å se. Så hvis du er en sånn geek som meg, som liker brettspill og alt det nye, så er dette her, det er mekka for brettspill, folk, rett og slett. Dette er samlepunktet for nerder i Europa. Det er fantastisk, jeg kan ikke si noe annet enn det. Men, bak meg her, så er det masse nye titler. Noen titler er gamle, men har fått en relansering på det europeiske markedet, og noen er bare kommet i min samling nå. Så vi begynner så vidt, og så ser vi hvordan det går. Ikke noe bestemt her kveldet, men vi begynner bare her. Vi har da Favor of the Pharaoh fra Tom Lehmann. Han er Basic Games. Det er han som står bak Raise for the Galaxy og Roll for the Galaxy. Nå er det kommet terningsspill for litt mer Yahtzee-aktig og veldig enklere også. Du bare starter terninger, triller terninger på 3 like, får nytt kort som gjør at du får ny terning, eller modifiserer modifieringsmuligheter for andre terninger. Og så er det om vi har flest mulig terninger i slutt, med for eksempel 7-6-ere eller 8-6-ere enda bedre. Så det første måte å melde og se om vi gjør det best til slutt. Så det er en veldig fin måte å komme i gang på, og begynne enkelt og slutt skikkelig stort. Automania av Christian Østby og Kenneth Minde. Dette er et... det ser ut som et litt veldig enkelt familiespill, men det er faktisk ikke det. Det er enklere å være, det er det. Men det tilbyr veldig mye av taktikk og strategi til å være så uskyldig, ha så uskyldig utseende. Så jeg har fått prøvd det et par ganger, og jeg liker det jeg ser. Så en anmeldelse vil komme etter hvert, bare for å spille det godt nok.
Mule, det heter ganske lite om. Rikke har lyttet på litt, så han anmelder kopi. Så jeg får se hvordan det blir. Det jo tydeligvis et veldig gammelt PC-spill, som veldig kjært for mange. Jeg har ikke kjennskap til det. Men jeg har forstått på at det ganske spennende å utforske det som å utforske i spillet her. Så det veldig spent på å se på. Det helt sånn, helt mysterium for meg, hva som inne i spillet her. Det neste My Village. Det ikke Village, sånn som du spilte før. Det My Village, rett og slett. Det terninger, og det ikke en terningversjon av Village, som jeg forstår det. Men det fra Inka og Markus Brandt, de som har Village, og blant annet Mysterium. Det har allerede en anmeldelse av, som du kan sjekke. Men den utgangen her nyere. Den inneholder en ny mekanisme som handler om å kunne forutse, eller være det mest klarsynte. Og det mye flotte komponenter her, og det litt mer action for alle spillere involvert. Og jeg liker den utgaven her mye bedre enn den gamle. Selv om det helt samme spill, bare bittesmå endringer. Men komponenter her, de har virkelig gjort det bra, så. Hvis du har sjanse til å ta i denne Libelud-utgaven, så dette den går for, altså. Seven Wonders The Duel, eller Duel, litt ikke The Duel. Seven Wonders jo et veldig kult spill. Det et lett tilgjengelig spill for fleste vatten, men det har et minus med at for to spillere så det ikke så veldig gøy. Derfor har de lagd Duel. Dette et spill kun for to spillere, og det har jeg fått på det en gang. Det veldig kult, i alle fall det jeg prøvd. Og det har samme feelingen som Seven Wonders, bare at det en annen måte, løst på en annen måte. Og jeg liker det de har funnet på her. Så har det kommet The Grizzled. Dette spillet her da fra Cool Mini & Nut, men også Sweet Games. Det som interessant her, det at det et samarbeidsspill, så det jo glad i. Det handler om Første verdenskrig og disse her skyttergravskrigene. Og temaet på en måte, kan vennskap være godt nok til å overleve krigen? Og det det handler om, det at alle vennerne som deltar i spillet skal overleve til slutt i krigen. Hvis ikke, så går det dårlig for alle. Bladar Hvatil, Codenames. Det spillet har jeg spilt mange ganger allerede, så derfor måtte jeg ha min kopi også. Dette et ordentlig kult partyspill med en twist, og det funker bare sinnssykt bra. Så det, jeg kommer med annet til partiet også, men allerede nå løper jeg kjøp. Så det Stronghold 2nd Edition. Det første Stronghold har jeg ikke spilt, men det fra Ignacy Cevicek, han som har Imperial Settlers, som jeg synes ganske bra, og Robinson Crusoe. Det her, det da andre utgaven, som skal rette opp i veldig, veldig mye overflødige regler, som tydeligvis den forrige gjengen sleit veldig med. Og i tillegg så har de fjernet støtte for 3-4 spillere. Dette et tomannsspill. Så jeg veldig spent på hvordan det funker. Komponentene ser helt fantastiske ut. Så jeg veldig spent på det spillet her også. Det virker veldig kult i alle fall. Tail Feathers! Ja da, jeg ga en litt lunken anmeldelse av Mice & Mystics, og dette her fra samme designeren. Men dette et mer taktisk spill som kan... Det ser litt ut som X-Wing-systemet, men du har fugler som kan tilte vingene for å si hvilken vei det skal gå. Og så, ja, det litt sånn X-Wing bare med mus og fugler, så det ser veldig morsomt ut, så det gleder jeg meg til å få prøvd. Porta Nigra. Hvorfor dette så interessant? Vel, det kommer fra veldig kjente designere som Wolfgang Kramer og Michael Kisling. Når de to gjør ting sammen, så pleier det å være gull. Så, veldig spent på dette også. Det ikke min kopi, men jeg er spent på prøve det likevel. Asking for Troubles. Dette en Kickstarter-utgave, egentlig. Men jeg fant da en kopi i Essen, så jeg følte at, åja, dette har jeg hørt om. Dette det oransje spillet. Du ser på Eska, det ganske oransje også. Og jeg har fått spilt det noen ganger nå, og det funker faktisk veldig bra. Så det ligner litt på Euphoria, som jeg dessverre ikke har lagt videoer med. Men det kom på en annen sett dette her også etter hvert. Nå blir det mange spill jeg skal anmelde, så. Men vi får se. Ventureland. Som det fond nevnte Porta Nigra, så dette også fra Wolfgang Kramer og Michael Kisling. Flotte designerparet som lager mye stort. Og dette nok et av de spillene, så jeg veldig spent på dette også. De lager mye forskjellig, så det funker både og, det får vi se. Guardians Chronicle. Hvis du liker tegneseriehelter, så i hvert fall tema her for deg. Og dette et samarbeidsspill, hvor du skal da gå imot en slemming. Så det en mot alle opplegg. Det vet jeg veldig lite om, anten det sa han etter blant, dette klubben. Så jeg er spent på å få det. I hvert fall har jeg fått en til å lese reglene for meg. Så han synes det virker veldig lovende. Men det må på en måte spille som en kampanje, litt som decent-aktig. Men vi får se. The Prodigals Club. Jeg likte veldig godt tema i Last Will, som jeg har en annen sa også. Dette på en måte en prequel, eller expansion, også kan også brukes. Så du kan kombinere det.
Men her det litt nytt tema, det samme tema du skal bli, du skal få sparken fra klubben, du skal få sparken fra jobben og bli upopulær. Men det andre mekanismen ved at du har ikke sånn her action point system lenger som det før. Veldig spent på hvordan de har løst det denne gangen, så det et morsomt tema for å kvitte seg med alt mulig. Det neste Pitch Fleet. I spillet her fikk jeg bare øye på helt tilfeldig i en korridor, og det så litt gøy ut. Du skal flikke med fingeren, eller med lillefingeren, eller med langfingeren, eller tommelen. Av og til blinde, det spørs ut på hvilke kort du velger. Og du spiller på lag, og du kan spille alene også, så mange muligheter her for å få variasjon i spill. Og det tar liten plass som ser, så det også et veldig positivt ting med et flikkespill. Big Book of Madness! Dette den siste fra Yellow Games. Det spillet her, det handler om at vi trollmenn, læregutter, eller læretrollmenn, trolljenter også, som får beskjed om at i kjelleren på skolen så må vi ikke gå, for der det en alt for mektig bok for oss. Ja, da går vi selvfølgelig ned og åpner boka, og der så skjer det mye galt, og vi må kjempe hardt for å ikke slippe galskapen ut i verden. Og vi må virkelig unngå å få galskap, altså bli gale av alt det vi opplever i kjelleren her. Så det også et kult sammenspill som vi har prøvd et par ganger nå, og det vanskelig, vanskelig, vanskelig. Men vi får se hvordan det blir med videre spilling. Jeg har ikke spilt den da, jeg har ikke det. Men Pandemic Legacy, altså i Legacy så skjer det ting at hvis du gjør en ting så skal du ta og åpne en pakke i spillet og så kanskje påføre klistermerker eller rive et kort i to eller, altså det vil permanent endre fremtidige spill utfallet av ett spill. Så du har kanskje 15 spillinger igjen her og så kan du hive spillet eller ramme det inn, det er i hvert fall ikke mulig å spille mer. Men det å komme gjennom såpass at du lager din egen historie i Pandemic-universet, jeg gleder meg veldig til å prøve dette her. Så, det jo Pandemic, det ikke noe nytt med det, men det liksom det her legacy-tingen som det store, så jeg gleder meg veldig. Discoveries. Hva mener heter det? The Jones of Lewis and Clark. Jeg har Lewis and Clark, har spilt det noen ganger, ikke det. Derfor tenkte jeg at en terneutgave med samme tema. Ja, det kan ikke være dumt vel. Så, jeg har ikke gått på den nå, men gleder meg til det også. Så denne, det en to mennesker akkurat nå, for det har 20 timer maten, men jeg vil denne, Extinction Protocol, og den andre utvidelsen samtidig. Så to sånne som jeg har skrevet med VM, som jeg kan legge til i Galaxy Defenders boksen min, og det mye, veldig mye. Så, det alle de store titlene her, det jo plass til mange småspill også med meg hjem, men jeg har ikke her, de er litt rundt omkring, og ja, vi har ikke tid til å gå gjennom alle, har vel. Men det masse gøy som kom til i alle fall, og jeg gleder meg til å prøve mange av spillene her, jeg gleder meg til å prøve dem om igjen, og det blir fint, en fin start på neste år, så ja, mye å ta fatt i alle fall. Ok, det var min Essen 2015 opplevelse, så takk for denne gang, ikke glem å følge med på episoden mine, og hvis du vil, og jeg setter veldig stor pris på det, så gå inn på patreon.com/takas og se om du har lyst til å hjelpe til med å støtte med monetære bidrag, altså pengebidrag, for det jeg gjør. Det går til blant annet serverleie og kamerastyr, sånn som mikrofon og nytt kamera. Så sånne ting hjelper meg til å holde god kvalitet og bedre ting, og gjerne kanskje kameravinkel og sånt, eller komme med innspill. Det funker også veldig bra. Positive eller konstruktive innspill. Ok, takk for nå.